Erik, hva skal vi nå? Hæ? Skal vi ta ski, eller? Nei, nå skal vi på frisk bris. Frisk bris? Den innstiller jo. Nei, altså stedet heter frisk bris. Oh, ja. 45 skulder å jobbe med. Kom her! Kom her, ja! Oh, kom her, bruk hele kroppen. Kjempebra! Dette her er et sted hvor man kan trene. Trene? Ja, det er en bootcamp som jeg har meldt deg på, så her kan man gjøre masse forskjellige øvelser. Velkommen til Frisk Bris. Frisk Bris i Bamble kommune handler om at folk skal finne sine talenter og sin plass i samfunnet. For å få til det, så må vi bruke gode virkemidler. Og et av de viktigste virkemidlene for å klare å gjennomføre sine mål og sine drømmer, det er å være i god form. Og nå skal vi finne hver vår stasjon, og så skal vi starte, og så skal vi gønne på. Er dere klare? Gønne på! Det er bare Torbjørn, bare øke tempo når du blir trygg. Han kiler seg fast. Hold igjen da, Erik! Nei, det er du som skal gjøre dette her, Kalle. Ah, akkurat som sarnen, dette her. Går jo ikke dette her. Du, Erik, nå kan jeg ta en idé. Hva da? Vi kan jo lage sarnen kjendis. Hæ? Med ordentlige kjendiser. Ah. Bestefar? Du, bestefar, hva er det du gjør her, da? Hva er det du gjør her? Hva jeg gjør her? Jeg har trent her i 60 år, jeg. I 60 år? Jeg har ikke sett deg før her, jeg. Jeg har ikke sett deg før her. Men du har ikke vært der før heller, da. Nei. Du vet hva den sier. Hæ? En dag uten trening er en... Hva er det for noe igjen? En dag, en dag uten trening er en dag uten mening. En dag uten trening er en dag uten mening. Nei, en dag uten trening er en dag fri fra mormor her i. Du, altså... Hva er det du gjør nå? Hvorfor bruker du ikke den andre? Hvorfor bruker du ikke begge tæva? Nei, da holder vi jo ned igjen. Da blir jeg ikke så sliten. Vi skifter stasjon! Kom igjen! Du klarer vel det da, vel? Det går jo ikke. Dette her rikker seg ikke, jo. Du, jeg skal vise deg, ja. Flytt da! Æsj, ikke gjør det der, da! Det var dekket som punkterte. Hvor er Kalle henne, da? Kalle, hva er du driver med nå? Hva er du driver med? Vi skulle trene, vi! Jeg gjør jo det! Du trener jo ikke nå! Jo, jeg trener på å være sosial! Du... Det er greit å trene etter noe jeg kan. Nei, men du skulle jo være her for å trene fysiske øvelser. Nå kan du komme her! Det er ikke bare der å sitte og chatte i et kvarter, altså. Jeg er sykt sliten i kjeften. Du... Eller du er sliten i buken, kanskje? Nei, men altså, vi skal trene fysisk. Nå kommer du her. Du kan ikke sitte der hele dagen. Hei, Kalle! Hei. Sitter du her? Skal du ikke være med, da? Nei, jeg får det ikke til. Det er ingenting du skal få til. Alle kan bevege seg og trene. Du trenger ikke prestere noen ting. Du fikk det jo så bra til. Du har løftet av det dekket der i et kvarter. Det rikker seg ikke, jo. Jo, du løftet det 3-4 ganger. Og så er det ikke vinterdekk engang. Nei, men det er ikke sesong for vinterdekk nå, Kalle. Det vet du også. Jeg tror hvis vi prøver igjen, så vil du ha med en liten belønning med noen gullrøtter fra jæren til deg. Fra jæren? Ja. Du hører på dialekten min. Jeg har vært borte og hentet til deg. Jeg synes det var noe feil. Ja. Er det økologiske? Ja. Ja, da! Erik, hvor er Saga? Hva står du der, ja? Hva står du der? Er det en Saga? Er du treig, eller? Det er ikke slitsom, Kalle. Kom her! Gønne på! Kom her! Kom her! Kom her! Kast, altså! Det er konge! Ja, se den! Å, jeg er så sliten! Kalle, det var jeg som sprang. Jeg er sliten der å se deg. Stopp! Hva er det nå? Kan du ikke bare gå rundt? Ja. Se, det er jo ikke noe tungt for meg, dette.